Marco Farge, du har i dag signert din første proffkontrakt med Strømsgodset. Hvordan føles det? Det føles skikkelig deilig. Noe jeg har jobbet for egentlig ganske lenge siden jeg kom her i 2-3 år siden. Så det deilig å få det i boks. Hvorfor føles det riktig for deg å fortsette i Strømsgodset nå? Nei, ettersom vi har rykket opp nå til andre divisjon og ser på en bra trener nå, så ser det ut som at det blir ganske bra de neste årene, og i hvert fall for de unge spillerne, føler jeg. Dere har jo fått litt oppmerksomhet rundt Team SIF når dere rykket opp, så det jo flere og flere som har blitt kjent med dere unge gutta, men for de som ikke kjenner deg, hvordan Marco som spiller? Jeg ganske teknisk spiller, vil jeg si. God til å skyte med begge bein. Egentlig passer de egentlig fleste offensive rollene. Det ikke sånn fast posisjon, kan spille overalt egentlig. Så det en positiv ting med meg. Det andre ganske ivrig kar på banen i hvert fall. Kan bli litt mye av og til. Så vil ha mye energi i kamper. Ja, du kan jo, som du var inne på der, spille flere roller, primært innerløper, tier, kant. Er du enig i det? Ja, egentlig mest venstre innerløper og begge kanter egentlig. Så det jeg har spilt mest, og kan både gå ned som sekser og høyre innerløper. Kan dekke de fleste offensive rollene egentlig. Og du kom til oss i koronasesongen 2020 fra Jerv, vært her i 2,5 år. Hvordan vil du oppsummere og beskrive den tiden du har hatt i Godse så langt? Nei, første gang jeg kom hit, det var jo med en gang kameratskap og kompiser med en gang. Det var litt sånn, litt egentlig utenfor det jeg er vant til. Det er litt mer sånn folk liker deg og folk som snakker som deg og folk som liker samme ting. Så det var ganske gøy å komme hit. Og så fotballen. Altså, jeg var jo først på G16-laget og ble ikke tatt ut til junior som de andre gutta, og så ble jeg tatt opp etter hvert. Og etter det så er det bare å ha kriget seg igjen til å starte hver kamp og med de andre gutta. Nå er det flere av oss som har fått tillit på A-laget og fått trene og nå proffkontrakt, så det er ganske kult. Så har du vært på benken i den der kamp i Elitserien, og du debuterte jo mot Sandnes Ulf. Og fikk også spille litt mot Hønefoss, og du har jo vært litt i aksjon for A-lag også. Ja, jeg fikk spille i køppene, og fikk spille mot Sandnes Ulf 2-3 minutter egentlig. Så nei, det var gøy å få kjenne på nivå liksom. Det er jo der du strekker deg mot hele tiden, så det er jo gøy å få liksom, kjenne på hvordan det egentlig er, og hvordan du skal jobbe i hverdagen, så det var kult. Og nå går vi inn i en ny sesong med Jørgen Isnes som hovedtrener. Hvordan ser du på oppkjøringen som snart setter i gang, og sesongen? Nei, jeg gleder meg skikkelig. Det blir jo veldig gøy. Nå som fersk proffkontrakt og helt ny trener og blanke ark. Så det blir bare å vise seg frem og få tillit og bare krige hver gang. Og bare få så mye tillit fra treneren som mulig egentlig. Gratulerer med proffkontrakt, Marco. Så gleder vi oss til fortsett. Tusen takk.